Hei da folkens, Morgan Nilsen fra Formeforum her, og jeg har viktige nyheter. På tirsdag, førstkommende, så skal vi ha en workshop på Discord-serveren vår. Der skal vi diskutere hvordan man analyserer aksjer som har defensiv investeringsstrategi. Den kommer til å vare i cirka 2 timer, og vi begynner klokka 6 på kvelden. Måten man blir med på det er ved å gå på Discord-serveren vår, og man melder seg inn på formeforum.no. På torsdag førstkommende så skal vi ha et møte klokka 6 da også på Discord-serveren, men da skal vi bare ha en sosial hangout. Da skal vi bli litt bedre kjent med hverandre. Alle kommer til å prate, og det er ikke noe spesielt tema, men en sosial gathering. Og det siste og viktigste er at på fredag klokka 6 så skal vi ha det første live-møtet vårt for medlemmer. Det kommer til å skje enten i Tønsberg eller Sandefjord. Jeg har ikke funnet lokalet helt enda, men det kommer til å bli informert om på Discord-serveren vår. Så der håper jeg ser dere, dere som har lyst til å bli med på det. Hvis man ikke har meldt seg inn enda, så er det tid for å gjøre det nå. Da går man på formeforum.no og følger linkene der.